Spirometri brukes til å måle lungefunksjonen. Lungene fylles med luft før man tømmer det så fort man kan ved å blåse inn i et rør som leder inn i en maskin. Kurven og verdiene som kan leses av på skjermen sier noe om lungekapasitet og om det foreligger sykdom i luftveiene, for eksempel astma. Astma vil gi en kurve med hengekøyefasong fordi luftveiene er trange. Hvis man gir astmamedisin og så blåser på nytt, vil man ofte få en normalisering av kurven.